Hjertelig velkommen til Bergen og velkommen til den nye tidavdelingen her på Flesland. I dag skal vi ut og kjøre elektrisk turbuss. Dette er Golden Dragon Triumph. Velkommen ombord i Golden Dragon Triumph. Vi er nå ute og kjører i Øygarden utenfor Bergen, og det er et vakkert område med hav og bar natur. Og vi er ute og kjører en veldig passende buss i dette her området, nemlig en helelektrisk turbuss fra Golden Dragon. Bussen den er 12,3 meter lang og 3,8 meter høy, så det er en buss som ruver i terrenget, og med hvit og grønn markering så passer den godt inn i naturen vi kjører rundt i her nå. Denne bussen den er utstyrt med 12 batteripakker som totalt yter 422 kWh, og batteriene er av LFP-typen. Motoren det er en Dana TM4 på 250 kW. Ytelsen på bussen er 3700 Nm, så det er jo en kraftpakke av en buss. Og nå kjører vi gjennom en rundkjøring, og hadde jeg ville, så kunne jeg vært ute av rundkjøringen og nesten på Nordkapp i løpet av et kvarter. For den her har altså en sånn akselerasjon. Jeg er sikker på det. Hadde vi kjørt den på en drag race-bane, så hadde vi vunnet drag racet, for dette her er det kraftig. Inne i bussen så er det 49 seter, og lastekapasiteten på bussen er på 700 kilo. Og regner man det ut, så har du da en bagasjekapasitet per person på ca. 14,2 kilo. Og da begynner vi å få en aktuell bagasjekapasitet i forhold til at dette her er en elbuss. Problemet ofte med elbusser er jo at batterikapasiteten gjør at bussen blir tung, og at ikke du får med deg så mye bagasje som du ønsker. Men nå begynner Golden Dragon å få et produkt som faktisk har plass til litt bagasje. Men det har jo ikke all verdens bagasjekapasitet under bussen, sånn at du får kanskje ikke med deg all verdens med bagasje uansett, men det kommer Tom til å vise dere mer i hans tekniske hjørne senere i filmen. Hei, det er Lasse Andersen, ansvarlig daglig leder i Eurobus. Vi sitter i dag og representerer Golden Dragon i hele Skandinavia. Og vi står foran nå en Triumph turbuss som er den første i Norge. Det er registrert i klasse 3, og det er et utviklingsprosjekt som vi kjører sammen med Tide. Dette er et forløper til 15 til, slik at det totalt sett skal komme 16 turbusser av denne typen. Bussen begynner å levere på en god måte, og vi tror at denne har et stort og interessant marked videre fremover. Samarbeidet med Golden Dragon er vedvart i ca. 3,5 år, og vi jobber veldig tett med produktutvikling og tilpasning av produktene til skandinaviske forhold. Bussen den har en rekkevidde på 310 km, så det kommer deg en ganske god distanse med en type buss som dette her. Den bruker ca. 1,15 kW per kilometer, men dette er på papiret. I Norge så viser målinger at den bruker ca. 1 kW per kilometer. Akslene på bussen de er levert fra ZF, så selv om denne bussen er bygd i Kina, så finner vi flere europeiske komponenter ombord i bussen. Forakselen den er uavhengig, og mellom akslingene så er det 6,5 meter, så det er ganske god aksleavstand, noe som gjør at du får en behagelig og stabil kjøring selv i høy hastighet. Og bussen har en svingradius på 22 meter. Bremsene de er levert av Wapco og Knorr. Vi har jo vært og kjørt Golden Dragon for mange år siden i Norge, og jeg vil si det at å kjøre en elektrisk versjon av en buss som vi faktisk da slakta, har blitt en helt annen opplevelse. Nå har Golden Dragon klart å lage et produkt som begynner å bli konkurransedyktig. Vi har fått en buss som er stillegående, som har en rekkevidde. Altså jeg er overrasket over hvor mye plass jeg har her fremme, og i tillegg så er det komfortable og fine seter bak i bussen.
Panelene er dekt i et trelaminat, så det ser veldig innbydende ut, og det er veldig enkelt å vaske og holde rent. Men du må huske å gjøre det, for hvis du ikke vasker, så vil det se veldig skittent ut veldig fort. Nå sitter vi i et av setene i bussen, og se her, vi har faktisk overraskende veldig god plass. Tide, de har valgt å spesifisere bussen med bedre seteavstand enn hva faktisk fabrikken kan levere. Så her har vi 49 seter, og de er ganske komfortable. Du kan lene setet bakover. Her på siden så har du manuelle solblendinger. I taket så har du leselys av typen LED, og så har du jo da lite bord, USB-lader på hvert sete, og en fothviler foran hver stol. Det er overraskende lite støy ombord i bussen, og du sitter komfortabel og godt. Vinduene er oversiktlig gode, men de har en sånn Kina-funksjon i vinduene. Det blir sånn ruglete, sånn at du ser egentlig litt uklart hva som er på avstand ut vinduene. Vi har nå flyttet oss til baksetet, og se så stor plass jeg har her bak. Faktisk er det bedre plass på venstre seterad i denne bussen enn hva det er på høyre. Men selv om vi har god sitteplass, så er det dårlig utsikt. Her er det en designting som gjør at ikke du får utsikt ut vinduet, og i tillegg har du samme problemet på første seterad. Så alt i alt er det veldig komfortabelt og greit å være passasjer i denne her bussen, men det er en turbuss, greit nok at vi har disse trelaminatene på gulvet, men jeg savner kanskje et teppe i midtgangen og gardiner langs vinduene. Det jeg sitter og irriterer meg over når jeg kjører denne bussen her, er at gasspedalen er mer følsom enn en gammel skuespillerinne. Her er det altså så mye følelser inne i bildet, og bare jeg beveger foten lite grann, så får jeg et rykk som ikke jeg ønsker å få til. Og jeg blir litt irritert når jeg sitter og kjører bussen, fordi jeg har en ganske stabil fot. Allikevel så ligger bussen og jager, fordi det er et eller annet som kicker inn elektronisk, som gjør at den finner et grippunkt som ikke jeg finner. Utover det så har den behagelige bremser, jeg har en retarder på siden, jeg har vindusvisker, jeg har multimediaratt. Dette her begynner å bli fancy. Så kineserne har virkelig puttet inn mye fint i denne bussen. I tillegg så er det mye skjermer. Jeg har til og med 360 graders kamera, og hvis jeg skulle ha problemer med å se fremover, så har jeg også et kamera som peker rett frem. Bussen er også utstyrt med cruisekontroll, hvis man ønsker det for motorveikjøring eller annet. Og så har det også funksjonsknapper og andre ting her fremme. Vi har skriver og Webasto nede på gulvnivå her på høyre side. Apropos Webasto, på dashbordet så står det også med store bokstaver diesel, 25% akkurat nå. Gøy når du kjører elbuss at det står en dieselmåler i bussen, men det handler jo selvfølgelig om nivået på hvor mye diesel du har på motorvarmeren. Dashbordet er veldig oversiktlig og fint. Jeg har på venstre siden så har jeg et speedometer. Der har jeg også batterikapasitet, hvor mye jeg har igjen, og hva som genereres. Og jeg har lufttrykk på både bremser, og jeg har en også turteller, hvilket er litt interessant på en elbuss, siden vi ikke har noe dreiemoment på samme måte som vi har på en dieselbuss. Da kan det mye sånn rykk igjen, altså. Jeg er ikke helt komfortabel med den der rykkinga i gasspedalen, men det håper jeg er noe som kan lukes ut. Jeg har veldig god sikt både til høyre og venstre. På venstre side så har jeg et stort oversiktlig vindu med et elektrisk vindu her som jeg kan ta opp og ned. Og på høyre siden så har jeg en dør som er nesten bare av glass. I tillegg så er det et vindu ved forsetet som gjør at jeg har veldig god dødvinkeloversikt helt ned faktisk til bakkenivå. Jeg ser hvitstripa på høyre siden her nede, og det er en veldig god fordel som veldig få busser i dag har. Men de kompenserte med mye vindu på fordøra med å ikke ha noe vindu på bakdøra. Der er det kun en liten stripe, litt som å sitte i en fengselscelle på Ullersmo. Nå kjørte jeg akkurat gjennom et kryss, og så ser jeg etter noen 100 meter kjøring at blinklyset fortsatt står og går, så man må merke seg at blinklyset går ikke av selv automatisk.
Tide satser stort på elbusser i fremtiden, og nå har de bestilt inn 16 typer av denne her Golden Dragon. De kommer til å bli stasjonert over hele landet, alt fra Bergen, Stavanger, Trondheim, helt opp til Tromsø, Alta, til og med kanskje Nordkapp. Så nå har de altså satt inn elbussoffensiven, og de kommer til å gå hardt inn for å være en grønn turbussoperatør i Norge. Det er klart, det er masser av utfordringer med å drive elbuss i Norge. For det første så er teknologien ny, man trenger å utbedre infrastruktur, og ting er ikke helt utprøvd, så dette er et prøveprosjekt, og det kommer til å bli utrolig spennende å følge ikke minst de prosjektene som kommer til å gå i de arktiske strøk. Nordkapp er jo et av de hardeste områdene vi har, og det å plassere ut en elbuss der oppe, det skal bli ekstremt spennende. Og det å drifte elbusser i distriktene har sine utfordringer, for du trenger å ha en god infrastruktur. En ting er at du har en ladestasjon på depotet, men en annen ting er hvis du skal ut på tur. Og så er det jo også noe med at veier kan fort bli stengt på kort varsel i nord, og da er du nødt til å kunne ha batterikapasitet til å kunne kjøre varme og anlegg, sånn at ikke du blir stående og fryse, for eksempel midt på Finnmarksvidda. For selv om ladepunktet på bussen ligner på de som er på bilene, så er det fortsatt ikke mulig å kunne lade opp en buss på et vanlig billadingssystem. Så det krever tilpasning, og det krever en ordentlig infrastruktur for å kunne ha et godt ladesystem for busser i hele Norge. Velkommen til mitt tekniske hjørne. Bak meg så har jeg en helt ny turbuss. Jeg har litt lyst til å ta deg med en runde og så se litt hva denne bussen har å by på. Her i fronten så har vi mulighet til å kunne komme til å skifte lyspærer med å kunne svinge ut hjørnene. Jeg vil også at dere legger merke til disse små detaljene her, de blå feltene. Det samme går igjen i logoen her. Om kvelden så lyser dette her opp, og det er ganske stilig. Som dere ser så er det en bred og fin framdør. Der er blått lys i trappetrinnene. Legg merke til at det er vinduer hele veien ned på denne her bussen her, og det gjør jo at du fra førerplassen har god oversikt hva som skjer på utsida av døra. Denne bussen her er utstyrt med analoge bukkehåndspeil. Og det som vi merker som vi kjørte utover her, det er at når vi kom på de smaleste partiene av veien, så mangler vi et hjørnespeil. Det skulle vi gjerne sett at de kunne fått på den neste generasjonen. Og det at førerdøra hadde glass hele veien ned, var jo til en fordel akkurat når du mangler disse hjørnespeilene. Du fikk en redning på din høyre side, men du hadde ingenting på venstre siden. En gjenganger på elektriske turbusser er jo det at du har manko på bagasjeplass. Også på denne bussen her så har de tatt en del av bagasjerommet til batteripakker. Bare i denne luka så er det 4 batteripakker på 35 kWh hver. I tillegg så har du 2 ganger 12 volts batterier, altså 24 volts systemet. Du har en hovedstrømsbryter her, og du har en NATO-kontakt. I tillegg så har du en hovedstrømsbryter ved nødstilfelle som du kan slå av på førerplassen. Det som jeg legger merke til når jeg åpner lukene i denne bussen her, det er at det er mer bagasjeplass enn du forventer. Batteripakkene tar mye av bagasjerommet, cirka halvparten. Det som er igjen, det er 4 kubikk, og det er ikke så galt her. Denne bussen her er utstyrt med 2 CCS Combo 2 kontaktstykker. Det vil si at du kan lade den her på dobbelt så rask måte som ellers. Det vil si at du kan ha 2 ganger 150 kW lading. Normalt sett så lader du den på 3 timer, her kan du lade den på 1,5 time. I denne luka her så har vi altså hydraulikkpumper, og du har 2 webastorer. Den ene webastoren er elektrisk, og den andre webastoren går på HVO og er på ca. 35 kW. Som du har lagt merke til her, så er det ikke noe dieselmotor bak i denne bussen her. Her står det batteripakker, og så står det en sentralplassert elektromotor. I tillegg så har du kjølevæsker til batteripakkene, og du har spylervæsketank til ryggekamera, og du har 2 brannslukningsanlegg i tilfelle skulle være behov for det. Her fremme så har vi altså sikringsskap, vi har styringssystemer til bremsesystem og elektronikk. I tillegg så har vi spylevæsketanken til frontvinduet, og resten av lukene bakover der er det batterier og der er lasterom. Dette var mitt tekniske hjørne. Nå har vi snudd bussen her ute på Hellesøy og skal ta og kjøre tilbake til Bergen. Jan Helge Sandvåg er mitt navn. Jeg er teknisk direktør i Tide. Nå står vi på det nye anlegget vårt i Fleslandsveien. Her har vi bygget et nytt verksted og et nytt depot for oppstilling av alle våre kommersielle busser. Det vi ser bak oss er jo et tilskudd på den elektriske siden på det kommersielle. Bakgrunnen for det er jo at vi opplever at en del kunder også innenfor det kommersielle segmentet etterspør nullutslippsløsninger. Det var sånn denne ballen startet. Så gikk vi til Enova og spurte om støtte til å begynne utviklingen av et sånt type prosjekt som dette. Det fikk vi tilsagn
til på 16 busser. Vi gjorde en skanning i Europa etter denne type busser. Normalgulvsbuss, klasse 3-buss, /turbuss. Det viste seg at det var ikke tilgjengelig blant de vi i hvert fall skannet i Europa. Så da måtte vi ta turen videre østover mot Asia og Kina. Der visste vi at denne type produkter var tilgjengelig. Og når vi da fant et norsk forankringspunkt i Eurobus Nordic som holdt til i Porsgrunn og solgte Golden Dragon, og de var også villige til å ta på seg den utviklingsoppgaven som dette var, så inngikk vi et samarbeid med de. Det vi tenker rundt disse 16 bussene, det er jo mye nytt, og det har vært en utviklingsprosess dette her. Det er jo at vi får nå den første bussen som dere ser bak oss her. Vi skal høste erfaring med den. Vi har allerede fått mange tilbakemeldinger fra sjåfører, fra kunder, og så tar vi de med oss når vi nå skal gå til neste trinn. Neste trinn er å hente 3 eller 4 busser til. De vil vi da bruke forskjellige steder i Norge, og gjerne også teste det under andre klimatiske forhold enn det vi har her på Vestlandet. Før vi da tar det siste steget og kompletterer med de 11 siste bussene. Så det er jo på en måte å lære litt gjennom denne prosessen her og gjøre det neste produktet som kommer enda bedre. Det er klart at vi har en del forbedringspunkter. Vi har også hatt vognkomité i sving i forhold til dette her. Og det har vært litt av hensikten med dette. Vi skjønner det er et utviklingsprosjekt. Vi ser at det er forbedringspotensialer, men det har vi også tenkt å gjøre noe med i fortsettelsen når vi skal gå videre med de 3 og 4 neste bussene. For å oppsummere denne bussen, så vil jeg si at det er utrolig spennende å se at Tide satser så stort på elbuss og turbuss. Det er en kombinasjon som vi kommer til å se masse av i fremtiden, og Tide er først og gjør dette her med en seriøsitet og et alvor når de setter ut bussene rundt i hele Norge på den måten de gjør. De kommer til å møte utfordringer, og det blir spennende å følge dem på veien, fordi vi trenger at noen tar den første utfordringen for å komme videre i et marked som trenger å komme seg inn på en elektrisk og fossilfri drift. Bussen er overraskende god å kjøre. Jeg sitter godt som sjåfør, og når vi kjører nå på disse her små og humpete veiene ute i Øygarden, så synes jeg den fungerer godt både på styring og med fjæring. Men jeg tror faktisk at det fortsatt er forbedringspotensialet på isoleringen av denne her bussen. Du hører disse her rykkene som jeg snakket om tidligere med gasspedalen, og de høres veldig tydelig fra drivlinjen. I tillegg så er det mye støy fra servopumpa når du rygger, og fremme så er det overraskende mye også dekkstøy fra bussen. Med komfortable og god plass mellom setene, så tror jeg dette her kommer til å bli noe som både cruiseturister og vanlige turister kommer til å ha god nytte av i tiden fremover. Tusen takk for at du så filmen her i dag, og om du liker det du ser, så klikk på knappen her nede. Den heter abonner, og da får du med deg alt som skjer på Bussmagasinet sine sider i fremtiden. Vi ses i en annen buss, på en annen plass. Ha en god dag.